kommer så jag du sitter där så du måste vara i mitten. Vi måste ha en jätte mitten. Nej, då jag vet jag nog inte helt. Komma med. Kan vi se. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till biblioteket på den andra delen av den serien om politiska roman. Det finns en annan som har dockat upp. Vi har ett stort fint besök på dag också. Självaste Selma Lønning Kåre och Espen Håvardsson, den eneste. Det är det samtalet så har vi utmärkade huslitteraturvitar Kristoffer Juel Larsen. Så jag gillar att sätta ordet till det och en god förnöjelse. Tusen takk, Erlend O. Nødtvedt. For å unngå noen sånne misforståelser, så har jeg vært hos frisøren i dag, så jeg ikke skulle ligne for mye på Dag Solstad anno 1972. Forhåpentligvis heldig utfall. Ja. Velkommen da til dette andre møtet i serien Den politiske romanen, hvor vi da har satt i stand tre møter, så tar målet seg å ta den politiske pulsen på samtidslitteraturen, samtidig som han skal gi oss et innblikk i hva det er nå så myteomspunnede 70-tallet handlet om. Til hvert av disse møtene så, har det altså, så kommer det altså en forfatter, hvis karriere strekker seg tilbake til denne gyllene tidsalder av politisk opprør og ideologisk kamp, og en noe yngre forfatter som kun har gitt ut bøker fra rundt tusenårsskiftet og fremover. Meningen er da at disse to skal samtale med min hjelp, om de behøver hjelp, om det å skrive politiske bøker den gang og nå. Og vi har altså Espen Håvardsholm og Selma Lønning Aarø. Selma Lønning Aarø er aldersmessig i alle fall en ekte representant for generasjon X, eller ironigenerasjonen som det har blitt kjent i Norge. Hun debuterte midt på det tjukkeste 90-tallet med den tidstypisk nok litt fragmentariske romanen Den endelige historien, som ble prisbelønt, men hun slo for alvor gjennom i 2003 med Vil ni åka mera, som ifølge Dagbladets legendariske anmelder Øystein Rottem var en fortelling om kjærlighet i blinde. Og kjærlighet og parforhold har vært et tilbakevendende tema i Lønning Aarø sin skriftkarriere, ikke bare som forfatter, men også som skribent og petitforfatter i Dagbladet og andre aviser, hvor hun har hengt ut seg selv og sine nærmeste på det groveste i mange, mange år. Denne her selvutleverende tendensen tok hun da også med seg inn i romanverden, da hun i 2007 kastet seg med på bølgen av forfattere som problematiserte sin egen aktivitet som fiksjonsprodusenter, og som nå har kulminert, eller kanskje heller implodert, med Karl Ove Knausgård sitt prosjekt. Og Selma Lønning Aarøs sin bok var da den intenst selvrefererende en serie avbrutte forsøk, hvor hvert selvbiografiske kapittel ble fulgt av det som ga seg ut for å være samferdige rapporter om morens reaksjoner på datterens gjenfortellinger minner fra barndommen. Hun tok rett og slett hele den dynamikken som utspilte seg i løpet av flere år i mottagelsen av Knausgårds Mein Kamp, og komprimerte den inn i bokens 180 små sider. Den siste boken hennes, Jeg kommer snart, er ikke så biografisk, men den handler om en forfatter. Den handler om en kvinne som aldri har fått orgasme og som bestemmer seg for å gjøre noe med det. Hun går til sengs med en vibrator i en uke. I hvilken grad dette forfatterskapet kan sies å berøre det politiske? Og det er jo et kjernespørsmål her. Og i hvilken grad vi her har å gjøre med politiske romaner blir spennende å finne ut av i løpet av kvelden. Så, til den andre. Hvis merkelappen 70-tallsforfatter skal kunne festes på noen, så må Espen Håvardsholm være blant de den passer best på. Ikke sånn at forfatterskapet begrenser seg til 1970-tallet, eller at det egentlig har noe tyngdepunkt der. Bare fem av de i alle fall 28 titlene kom ut i det 10-året. Men Håvardsholm tilfredsstiller noen av de viktige egenskaper vi tillegger 70-tallsforfatteren. Han var med i gruppen som kuppet redaksjonen til tidsskriftet Profil i 1966. Han var medlem i AKP/ML. Han skrev sosialrealistiske romaner.
Han skrev sågar den romanen som har fått den også æreløse oppgaven av å stå som symbol for alt det som var dårlig, trist og leit med litteraturen som kom ut av AKP-systemet. Den notoriske historiens kraftlinjer. Derfor så er det desto viktigere at vi gjør oss skikkelig kjent med denne forfatteren, både for å få et skikkelig grep om hva han står for som estetisk og politisk aktør, utover våre fordommer om hva en 70-talsforfatter er for noe, men også for å være sikker på at vi, når vi bruker det begrepet 70-talsforfatter, for det kommer vi nok tross alt til å fortsette med, at vi fyller det med et innhold som det faktisk er dekning for. Siden debuten i 1966 med novellesamlingen Tidevann, har Håvardsholm forfatterskap gått gjennom en rekke faser, fra det jeg ser som en slags ekspresjonistiske skildringer av barnets skryende selvbevissthet til eksperimentelle forsøk på å engasjere massene og helhjertet engasjert politisk kampdiktning, til de senere årenes bøker som også skriver seg inn i den selvbiografiksjonelle og dokumentariske trenden med de tre bøkene om Nils, gutten på passbildet, bildet på baksiden og 20, og senest besøk på Ekely fra 2011, som tar for seg en tidligere ubeskrevet hendelse i Edvard Munchs liv. En viss realisme er likevel et gjennomgående trekk. Selv når en 14 år gammel gutt samtaler med sin avdøde bestefar, fører språket i en tone som nærmer seg det sanne. I alle fall sånn jeg opplever det. Espen Håvardsholm har fått æren av å åpne ballet i kveld med en innledning om sitt forhold til det politiske i sin litteratur. Takk. Virker denne her? Ja. Ja, jeg må jo komme til Bergen. Jeg må si to ting først om Bergen. Det ene er at Stig Holmås, som vel fortsatt bor her, han fortalte en gang han var bibliotekar i sin ungdom, sånn som du tydeligvis er ærlig. Og du, kanskje. Men ja, han fortalte to ting her fra biblioteket som gjorde inntrykk på meg. Det ene var, skrev han i diktsform, ingen kjøssing på biblioteket. Og det andre var at en gang han var på seinvakt, altså det, biblioteket og jernbanestasjonen i Bergen er jo veldig like hverandre, så kom det helt mot slutten av dagen en veldig svett mann med masse kofferter løper inn. Åh, jeg nådde det. Men det gjorde han altså ikke, for han var en gæren bygde. Tredje jeg forbinder med Bergen er vel Georg Johansen, som betydde veldig mye. Altså, vi havnet jo på forskjellige kanter på 70-tallet, så han la jo meg og alle andre som ble emmelere for hat den gangen, men jeg var veldig takknemlig mot Georg og greide å forsole meg med ham på et møte på Jungstorg i Oslo akkurat 3 uker før han plutselig døde julaften i Egypt. Ja. Ok. Det, altså vi har fått beskjed om å ta en sånn 5-10-minutters innledning hver, og det har vi skrevet ned begge to, flinke som vi er. Og jeg begynner da med, kom inn, at jeg så igjennom, altså mitt forfatterskap handler om mye annet enn politikk, men jeg prøvde å finne noen sitater fra 4 forskjellige bøker gjennom snart et halvt århundre, som har relevans for det vi skal diskutere i dag. Og jeg har til og med tatt med bøkene, jeg må jo vise dem når jeg tok dem med hele veien. De 4 bøkene jeg skal sitere fra. Og det er disse. Du er jo på et bibliotek, de har ja, ikke sant? Hatt de her. Sånn at da kan dere låne disse bøkene. Det er ikke sånn på bibliotek at vi har alt. Nei, det er kanskje slutsvar. Der er Georg, og der er jeg. Hør så. Ja. Først et sted i Sink, 7 lesestykker, som er ganske militant da. Det er ikke alltid Sink som er like militant, men akkurat det jeg skal lese er ganske militant. Den ser sånn ut, og teksten handler om et avisbud, skolegutt som har jobb som avisbud på si. Og han sier, han tenker, og han går rundt og leverer aviser om hva som skjer i verden til folk, ikke sant? Og så tenker han om verden at om fremtiden vet vi ingenting, men vi vet. Denne verdens herrer er mordere. Denne verdens tjenere er løgnere. Denne verdens spåmenn er brandstiftere. Denne verden må forandres eller gå under. Så det er i hvert fall et militant sted å begynne da.
Og så går det noen år, og så 70-tallet forbi, og da skriver jeg en bok som heter Store Fri, som handler om frigjøringsforsøk på godt og vondt i to generasjoner. Altså min foreldregenerasjon og min generasjon. Ja. Helt mot slutten der så, så kommer da historikeren Thomas fram til følgende syn. Var det eiendommen som var giften? Var det så enkelt det var? Og hvis det var så enkelt, hvordan forhindre at de eiendomsløses diktatur bare forfalt til diktaturet til en ny herskende klasse? Sånn som det så ut til å gå hver eneste gang. Hvordan finne en mer troverdig motgift? Jeg er nødt til, Anna, å bryte i stykker mitt eget utopiske bilde av deg og forstå hvem du virkelig er. Og så går det ytterligere noen ti år, og da er den som du nevnte, da, Nils H., i åpningen av gutten på passbildet, som er fortalt både fra nåtidig synspunkt og fra en 14-årings synspunkt. Og det er 14-åringen som har disse tankene som jeg skal sitere her, bare en kort setning. Vi lever i en tid da ingenting er som det ser ut til å være, og alle holder øye med alle. Det pleier i alle fall fatteren å påstå når han er i det mistenksomme hjørnet. Og så helt til slutt et sitat fra den boka jeg ga ut i høst, som heter Tilnuk. Det ser sånn ut. Der fortelleren er en 68 år gammel forfatter som i samband med et oppskakende møte med sin københavnske oppvekstvenn Klaus blir tvunget til å forholde seg til enkelte samiske, inuitiske og bulgarske gateskjebner. Og han er på et tidspunkt på toget, han er Espen H., høres ut som det er meg, men det er ikke helt meg, men det er nært. I det du skal til å forlate togdassen, får du i speilet øye på en grimete hvitt ansikt som forekommer deg å ha noe dypt ubehagelig over seg. Uten videre innser du at monsteret i speilet ikke er en fremmed, at det er ditt eget søvndrukne ansikt du ser. Ja. Fire sitater fra et halvt århundre. Felles for dem kan være at de peker mot en følelse av at noe er grunnleggende feil i vår sivilisasjon, at det er nødvendig å finne en motgift og innse at noe er feil også med motgiften, og at det avgjørende kanskje må være å komme på sporet av dette at ingenting er sånn som det ser ut til å være, samt at noe av det monstrøse i vår tids erfaringer muligens kan ha med mørkesiden av oss selv å gjøre. En del unge mannlige norske forfattere hadde på 60- og 70-tallet forventninger om at det gikk an å snu opp ned på verden. Det vi mer nøkternt kan se i ettertid er at de eneste som greide å snu opp ned på ting i disse to tiårene må ha vært de unge kvinnene. Forholdet mellom kjønnene ble varig endret. Det meste av det øvrige vi kjempet for i de årene ble omtrent som før hos oss, med unntak av enkelte lyspunkter som altså den radikale kvinnebevegelsen, en noe mer venstreorientert fagbevegelse, og seilivede kvalitetsfenomener som Dagsavisa Klassekampen og forlaget Oktober. Det er lett å knytte årsaken til verdens elendighet til de mektige der ute. De manipulerende oligarkene i finanshierarkiene som, slik for eksempel den franske økonomen Thomas Piketty på Ny Avist, samler stadig mer på stadig færre hender, og som kan lokaliseres blant den herskende eliten, vest og øst, for både jern og bambusteppe. Men for min del tror jeg samtidig at det er nødvendig å rette blikket innover for å se hva det er som skjuler seg i vår egen romantisk utopiske tenkning på venstresiden, og ikke minst i vår egen skrekk for å se inn i vårt eget
samfunnsmessige og personlige mørke. Alt dette som har gjort vår rike del av verden til en moderne festung Europa, og beredet grunnen for Benjamin-drapet 22. juli, og ulike typer av høyreekstreme bevegelser over det meste av Europa, med skremmende bred folkelig oppslutning. I mine øyne handler dette om at vårt eget hvite og humanistiske ansikt i sterk grad har et januspreg. Vi viser fram det ene tiltalende ansiktet vårt, og prøver så godt vi kan å skjule vår mørke side. Dette er det ene momentet jeg har lyst til å legge vekt på her. Det andre gjelder spørsmålet om nærværet av en sosial dimensjon i litteraturen. Det var altså da et tynn liten bok av en ung bergenser som gjorde så sterkt inntrykk på meg da jeg var skolegutt. Da. Dikt 1959 av Georg Johansen. Og som, ja, for meg så betydde det en vekker på den måten at jeg skjønte det var en helt annen måte som det gikk an å skrive på enn det som hadde vært mulig før. I åpningen til diktet Generasjon så skriver Georg Johansen: «Født da arbeidsledigheten var 33%, gikk jeg til alle mine yrker med 2/3 kraft for ikke å virke som om jeg var født på solsiden.» I enkelte land i Sør- og Østeuropa er ledigheten blant ungdom i dag på 50% og mer. Samtidig er det enkelt av disse landene at venstrekreften er blitt i stand til å forene seg i like brede allianser som det vi her på berget opplevde spiren til under EU-kampene våre. Gjennom for eksempel fenomener som Podemos i Spania og Syriza i Hellas. Også den måten Island overvant sin avgrunnsdype krise på, er det grunn til å tenke over. Vår tids media har lett for å undervurdere den kraften som kan ligge i fagforeningsarbeid, opprørsbevegelser og sosial mobilisering. Men fortsatt er det der håpet ligger, både i den tredje verden og her. I det Latinamerika som lenge var USAs bakgård, har denne typen bevegelser brakt spennende nye typer av lederskikkelser fram i land som Bolivia, Brasil, Venezuela og Chile. Også i de arabiske landene og i dinosaurland som India, Russland og Kina, tror jeg at framveksten av uavhengige fagforeninger og opprørsbevegelser nedenfra en må sette sin lit til dersom en forandring til det bedre skal kunne skje. Men disse siste perspektivene er kanskje mer relevant som for dokumentar, fagbok og reiseforfattere enn det er for skjønnlitterære forfattere som gjerne jobber på et mer lokalt og menneskelig nært nivå. Det er utvilsomt sant. Men også av skjønnlitteraturen synes jeg vi må kunne forvente at i alle fall noen forfattere har et mer sosialt bevisst blikk enn det konvensjonelle. Bjørn Ivar Fyksten, som jeg tror jobber med en doktoravhandling om Alf Prøysen, etterlyste nylig i Klassekampens bokmagasin et slikt bredere blikk i ny norsk diktning. Finns ikke dette lenger? Å jo, men det har blitt sjeldnere enn det pleide å være, det tror jeg Fyksten kan ha rett i. Den kanskje litt summariske oversikten som Anne Merete Prinås lagde i siste nummer av Samtiden om norsk romanlitteratur anno 2014, kan se ut til å styrke en slik antakelse. For min del har jeg til slutt lyst til å framheve enkelte yngre forfattere som helt tydelig har et slikt sosialt, våkent og intelligent blikk. Folk som Marita Fossum, Mona Høvring, Olav Nilsen, Per Pettersson, Ingvild H. Rishøy og Gunnhild Øyehaug. Andre kunne vært nevnt. Og til trøst for de som da ikke befinner seg på den lista, så går det an å henvise til et Sandemose-sitat som jeg synes er godt, da, fra «Det svunne er en drøm»,
hvor dikteren Gundersen han definerer det å være en politisk relevant forfatter på den måten, at en forfatter skal være sin egen historiker, og dermed sin samtidshistoriker. Vi sender stafettpinnen videre. Ja, jeg skal ikke begynne å oppsummere hva jeg forbinder med Bergen, for det har vel tatt alt for lang tid, for jeg har studert her lenge, og jeg har møtt Georg Johannessen en gang, og da sa han til meg noe som jeg har tenkt masse på, men ikke funnet egentlig ut hva det skulle bety, men altså, det viktigste for en kvinne er å kunne ro. Det er aldri, jeg skjønte aldri hvor det kom fra, og hva jeg skulle med det, men det skulle faktisk, og dette går litt utover, men det skulle faktisk vise seg at jeg på et eller annet tidspunkt på Nilen var ute og rodde med en fyr fra Kairo, og jeg spurte aldri han om han kunne ro, for jeg trodde at alle menn kunne ro, for da kan alle menn der jeg kommer fra, men han kunne ikke ro, og jeg hadde sagt at jeg kunne ro, jeg kunne heller ikke ro så veldig godt. Og det kom noen store cruiseskip, og det var egentlig helt forferdelig. Det var til og med diaré inn i bildet. Det var en slags liten marerithistorie, men den måtte bare fortelle noe, var helt utenfor. Men ja. Og så har jeg dessuten en bit av et sånt goji-bær i halsen, eller goji-bær i halsen, og da kan slå ut noe som helst. Så hvis jeg får et anfall, så er det da. Men jeg synes det veldig hyggelig å være her, og jeg hadde aldri trodd at noen skulle invitere meg til å snakke om det politiske i mine romaner, og da havnet jeg instinktivt i en sånn enorme forsvarsposisjon, og tenkte at ja, men jeg debuterte jo på 90-tallet, og 90-tallet er jo på en måte det motsatte av dette som Håvardsholm presenterer. Det er jo en innadvendt litteratur som fokuserer på eget og på det aller minste samfunnet, nemlig familien. Og ja, og jeg har jo litt sånn som han sa, jobbet mye med selvfremstilling i litteraturen, sannhet, løgn, det nære, og havet og døden og kjærligheten litt i den formen. Men så tror jeg jo også da at for min generasjon så hadde dette her med den 70-tallskunsten, det hadde, altså den hadde ikke så gode kår når jeg debuterte. Den var liksom politisk kunst, den prøvde for hardt, den var for overtydelig, den lot ikke betrakteren få tolka og danne seg en egen mening og men samtidig så kan den si noe sånt som at politisk kunst ikke alltid er god, men at all god kunst er politisk. Og ja, jeg vet ikke hva betyr det i praksis, i all god kunst politisk, og betyr det også at all god litteratur er politisk. Og da kommer det jo selvfølgelig an på hvordan definerer ordet politisk. Og i en ordbok så står det jo sånn, at det kommer fra gresk og betyr politikos, som ved, det er det som vedkommer byen og staten. Og så står det det å arbeide med spørsmål og tiltak som gjelder styringsprosessen i et samfunn. Og med en så snever definisjon så er det jo lett å si at all god litteratur ikke er politisk. All god litteratur handler jo ikke om styringsprosessene i et samfunn. Men til sjuende og sist så handler jo politikk om det som vedkommer oss. Livet våre, de er jo i større og mindre grad styrt av politiske avgjørelser. Alt fra veiene vi kjører på og den hjelpen vi får hvis vi skulle bli syk. Nå klarte jeg, så jeg Aslak Sira Myhre å få tv-serien Breaking Bad til å handle om norsk helsepolitikk, for eksempel. Altså, alt rundt oss er jo hele tiden politikk, og det jeg tror er enda viktigere er at moralen i et samfunn er ofte styrt av de politiske avgjørelsene, sånn som for eksempel at alle syntes det var ganske greit å røyke inne før 2004, og alle var veldig imot at den skulle slutte med det, men i dag, hvis vi kommer til et land der folk røyker inne, så rynker vi på nasen og synes det er helt galskap. Eller for 50 år siden, eller hva som helst, så kunne en godt gi barna sine en ørefik, men i dag er vi veldig opprørte når disse nye, våre nye landsmenn kan gjøre det samme. Sånn at, hva vi mener om ting er jo politisk styrt, og da kan en jo si at på et eller annet nivå så handler all litteratur om politikk. Om den vil eller ikke, så sier litteraturen noe om samfunnet den blir skapt i. Det politiske bildet vil også avgjøre hvem som faktisk skriver bøker, i hvert fall så gjorde det før. Og i forrige århundre så var det jo i stor grad menn med midler som kunne forfatte noe som helst. Og debatten om den manglende kvinnelige kanoen, eller den manglende litterære kvinnelige kanoen, den går jo fremdeles.
Og da er det lett å dra fram alt er politikkortet for å støtte feministisk litteraturteori sin insistering på at også det dagligdagse livet er politikk. Det som tradisjonelt har vært kvinnene sin sfære, hus og hjem, er ikke fritatt politikken. Kvinner har et rykte på seg for å skrive mer partikulært, altså mindre universelt. Og da tror jo ikke alltid jeg er sant, men det er i hvert fall en interessant taktikk for å ekskludere individet fra politikken, sånn som har kjent den. Som om politikk ikke er noe som angår oss som enkeltmenneske. Jeg har de siste årene jobbet med kvinnelige forfattere fra tidsrommet 1870 frem til 1900, på et tidspunkt der det var veldig uvanlig for kvinner å skriva, og det skjedde jo lite, altså i 1874 så fikk kvinner sine egne sånn leseforeninger, og før da så var det aldri noen som hadde sagt noe i det offentlige rom kvinner om litteratur, men med denne leseforeningen så ble det da debattert litt i aviser kvinner kom fram, og så hadde du selvfølgelig Camilla Collett som laget den første norske romanen egentlig, og som tydeligst hevda et kvinnesynspunkt i litteraturen, og kritisere etablerte mannlige forfattere for å skrive foreldre kvinneprotett. Og hun fikk jo da i 1876 som den første kvinnen en diktergasje, men den var da bare halv med den begrunnelsen at kvinner åt så lite. Og da at menn begynte jo etter hvert å behandle kvinnespørsmål, og da gjorde jo at de ble satt på dagsorden. Og spesielt da Bjørnson sitt skuespill En hanske, der du møter Svava som hovedkarakteren, som da krever den samme renheten av sin forlovede som han krever av hun, altså at den skal være seksuelt uberørt når han går inn i ekteskapet, for eksempel. Da er det liksom en høy med kvinner som kaster seg på og begynner å skrive i kjølvattnet av dette her. Og så er det jo da selvfølgelig Christian Krogs Albertine som liksom får ting til å breste. Men på den tiden så var kvinnelige forfattere naturlig nok opptatt av å formidle kvinnelige erfaringer, og de var jo ofte da de små erfaringene som var ekteskapsbrudd og sladder og sånn, altså de var samlet inn fra de nære venner og slektingene som de hadde tilgang til, og kvinner på den tiden de viker tilbake for disse all for intime og direkte erfaringene som kan virke selvopplevde. Som privatpersoner så levde de stort sett de som var skriveføre. De kom fra et temmelig kommersjonelt familieliv og overklasse hjemme. Og de ønsket å ivareta fasaden som mor og hustru. Og den helt sånn betingelsesløse ærligheten som kreves for å si noe som er så tydelig at det er umulig å ta feil av den budskapen, da kunne eller ville de ikke levere. Men Camilla Collett, som da var enka, og Amalie Skram selvfølgelig, som var fraskilt, hun hadde da muligheten til å si noe om, for eksempel da å gå i ekteseng med noen en ikke elsker, og disse erfaringene i kraft av sin posisjon. Men alt i alt så kan den jo si at kvinneholden, den virker veldig hemmende på kreativitet og selvutfoldelse da. Og det gjør han egentlig fortsatt, og det var derfor jeg da skrev den boken som jeg skrev i fjor, som handler om denne damen som ikke kan få orgasme, og det høres jo veldig sykt ut å legge seg på et rom og onanere i hel veka, og da gjør hun jo da, han sa hun var forfatter sånn som meg, og det var egentlig bare fordi at hvis hun hadde hatt en ordentlig jobb, så hadde det blitt vanskelig å få det til egentlig, at hun skulle ligge der i veka helt uavbrutt. Men hvordan kom jeg på dette her? Og det er jo, da husker jeg at jeg var på en sånn filmpremiere, og der får en ofte sånne goodiebags i Oslo, da, og der ligger det prøver av shampoo og neglefiler og alt mulig sånt. Og så pleide jeg å ta det med hjem til ungene mine, og så tømte det ut på senga, og så sier min fireåring, «Å, et Star Wars-sverd», sier han. Og så er det jo ikke et Star Wars-sverd, det er en vibrator som lyser og blinker, men jeg hadde jo ikke hjertet til å sette han at det ikke var det, så den sto lenge på lekehyllet og ble lekt med i nabolaget og så videre. Men så begynte jeg jo da å tenke at dette er jo det er et eller annet veldig rart som har skjedd her, for her er det jo da den kvinnelige seksualiteten blitt enormt kommers. Og det har gått fra disse her 1800-tallskvinner som jeg har jobbet med, som absolutt ikke hadde lov å føle noe som helst og i retning av erotikk og sånn, til at i dag så bør kvinner faktisk, de bør være litt kåte. Jeg kom jo av en stand-up-komiker, en sånn svensk stand-up-komiker på YouTube, som sa sånn, i mitt neste liv skal jeg bli kåt. Fordi at det er jo ikke alle som holder på med liksom småbarn og amming og alt det her, som er så veldig kåte hele tiden, men det er plutselig blitt et sånt krav at en bør helst være litt kåt. Det er en del av alt det andre som er vellykka og sånn.
Så jeg, og når jeg tenker meg om, så er det litt politisk. Hvis jeg skal tenke på andre ting jeg har skrevet om som er eksplisitt politisk, så tenker jeg nok kanskje at de nye, våre, altså arbeidsinnvandringen fra Østeuropa er noe som egentlig er ganske sånn eksplisitt for oss, og som er... Som er veldig tett på veldig mange av oss, og som ligger under, som alle synes er, det har noe politisk urettferdig over seg, som ligger veldig i dagen for alle. Og denne relasjonen til disse menneskene som ser ut som oss, og som oftest kan mer enn oss, og som har så mye mindre enn oss, det er jo noe som også har vært et godt verktøy i litteratur og film, tror jeg, for mange, for å fremstille nordmenn sånn som de fremstår i all sin selvgodhet, sånn som for eksempel i Kampen for tilværelsen på NRK nå, og i Vigdis Hjort sitt Et norsk hus, altså at det er en ny situasjon vi har som berører oss politisk, da. Ellers så tror jeg jo at kontra 70-tallet så er vi nok mye mattere, vi har en informasjonsstrøm som er så enorm, og som bare liksom når oss så mye at vi har stengt helt av, men dette er litt vanskelig, for dette er folk som kommer helt nært inn på oss og skape en situasjon som er vanskelig å se forbi, og da tror jeg det mange unge forfattere som har tatt tak i, det har de gjort. Jeg vet ikke, men jeg skal konkludere med at å tro at politisk litteratur bare omfatter de store sakene, det er jo da litt naivt, har jeg sagt, men det er ikke bare i det store man kan lære om vår samtid, hvordan samfunnet og verden fungerer, og hvordan politikk virker inn på livet vårt. Til 20. og sist så er alt politikk. Og så tror jeg også når det gjelder liksom den litteraturen fra 70-tallet, så masse av det er jo sånn, masse er veldig fint, men det som også står igjen litt fra 70-tallet er jo disse kvinnebøkene, disse kvinneskjebnene, sånn som jeg synes det var veldig fint at du sa at det var noe som virkelig ble oppnådd da. For disse bøkene er på en måte, om de ikke er aktuelle, så er det noe en forstår veldig godt i dag, den kampen da. Det synes jeg var artig for noe. Ja, takk. Vi skal definitivt komme inn på dette her med kjønn og dens politiske relevans. Bare siden vi har begynt å åpne denne Georg Johannesen-boksen, så er jo hans forhold til kvinnebevegelsen var ganske problematisk. Og den måten kvinnebevegelsen faktisk lyktes på, og hvordan jeg tror det er en sånn politisk knute som ligger i det at kvinnebevegelsen lyktes i så mye, og så endte det opp i dildoer, i goodie bags. Og der tror jeg vi kan finne noe av hans skepsis. Men det kan vi kanskje komme inn på litt senere. Forrige gang vi hadde dette arrangementet, altså med Mette Karlsvik og Kjartan Fløgstad, så fikk vi kjeft av professor Willy Dahl for at vi ikke hadde definert hva vi mente med politikk. Og nå har Selma gjort en veldig god jobb på å liksom åpne begrepet og gi oss noen knagger der. Men jeg tenkte jeg bare skulle gå litt videre på det poenget og si at altså på den ene siden så går det an å si at alle beskrivelser av verden er politisk, sant? Alt angår alle, egentlig. Hvis du sier at du er upolitisk, så er du egentlig bare reaksjonær, og så videre. Et klassisk 70-talls standpunkt, kan man kanskje si. På den andre siden så kan vi si at romanen, i kraft av å være kunst, er politisk, siden kunsten åpner for en annen måte å se verden, og dermed så frigjør den oss fra tilvante og sementerende måter å se oss selv og våre omgivelser på. Dermed så vil all romankunst være politisk, og jeg tror vi kommer til å være innom de måtene å se på det her, men samtidig så sier jo ikke det så veldig mye, for da finnes det ikke noe som er en politisk roman spesifikt, for da er alle romaner politiske, og jeg tenker at vi kanskje skal forsøke å nærme oss det politiske som litt sånn generelt forstått som spørsmål det er en eller annen strid om. At det er den det vi bruker klistrelappen politisk som vi fester på disse spørsmålene, som det er en eller annen strid om. Og det kan være strid om
hvordan vi organiserer privatlivet vår, og det kan være strid om hvordan vi organiserer storsamfunnet, eller hvilket språk vi skal snakke, for eksempel. Og da, altså, mitt første spørsmål går til deg, Espen. For du snakket litt sånn generelt om at det var en del unge mannlige forfattere på 70-tallet som ønsket å snu opp ned på verden. Jeg klarte ikke helt å slutte ut av det du sa om du inkluderte deg selv i det, den gruppen forfattere. Jo, ja. Jo, nei, altså jeg kunne si det på en annen måte, altså i profilgenerasjonen for eksempel, det jo litt mer konkret, altså, og det, vi var jo også mange som var med profil den gangen på 60-tallet, men vi var jo veldig nære venner, og det vi var egentlig var eneste vi var enige om, var at verden måtte forandres. Mm. Vekk herfra, det er mitt mål, Kafka-sitat. Men hvordan og sånn, ikke sant? Det var jo forskjellige meninger om. Og det førte jo da til at på 70-tallet så havnet noen i Hjemmelbevegelsen, og noen i SV, og noen uavhengig, ikke sant? Sånn. Og det, jeg hører til det lille mindretallet som prøvde å snakke med alle mine gamle venner på 70-tallet. Altså på grunn av den boka som du trekker fram igjen, som jeg ikke er noe glad i, som var skrevet på rent rost. Beklager men, det. Ja, men så er jeg sikkert i mange øyne blitt oppfattet som en litt sånn ja, venstre, hard-headed, sekterisk, beinhard emmeler. Men det var jo veldig langt fra, altså innad emmelbevegelsen ble alltid oppfattet som høyre og upolitelig, for jeg snakket med kullere som jeg kjente fra før, og SV-er jeg kjente fra før, og det ble sett på veldig, ja. Altså det var en veldig sekterisk tid. Altså det var noe av poenget med å trekke fra Syriza og Podemos nå, altså at endelig 20, 30, 40 år etter at Svensk-Russia var på framvekst sist, så har venstresiden skjønt, i hvert fall i noen land, hvor folk er knust helt ned i bånd, at man må jo samarbeide. Altså om det er noen som har sympatisert med Mao, og noen som har sympatisert med Moskva, og noen som har sympatisert med Trotsky, så er det faktisk underordnet i en verden hvor en bitteliten elite holder på å grabbe til seg alt, og ungdommen ikke har arbeid, ikke sant? Altså, ja. Så da må man lage en enhetsfront, ble det kalt på 30-tallet, da de omsider skjønte det. Det er, ja, så det, men det var noe det. Men, ja, det er ikke mange år siden vi hadde de siste Trotsky-eksklusjonen i NKP. Faktisk. Ja, ikke sant? Ja. Men det som skulle være... Ok, vi har inkludert deg i dette, ja. Omvelt, de unge menn som vil velte om. Men da, vi ville snu opp ned på verden. Ja. Altså, den gangen da vi var unge, så var det sånn at hvis du ikke var revolusjonær, da var du en bleikfis. Altså. Ja. Men det jeg lurer litt på er jo, hva det var, hvilke sånne... Konkret spørsmål, var det som fylte deg, ditt politiske engasjement med energi, og ikke minst som fylte det å skulle skrive politisk med energi? Hvilke spørsmål var det som i mitt tilfelle så var det rett og slett sånn at jeg vokste opp under terrorbalansen, og en av de filmene som gjorde størst inntrykk på meg var Peter Sellers i Dr. Strangelove, som jeg oppfattet ikke bare som en parodi, men som egentlig en ganske realistisk beskrivelse av hvordan verden faktisk var. Sånn at da jeg var skolegutt og sånn da, og ung student, så følte jeg at det var noen få som skjønte hvordan vi faktisk... vi kunne bli den siste generasjonen, og det var bare vi som skjønte det. Alle de andre, altså verden ble styrt av en masse eldgamle oligarker som ikke forsto hva det dreide seg om. Og ja, sånn tenkte jeg. Og da ML-bevegelsen kom, så meget motvillig ble jeg trukket inn i den, fordi jeg hadde av mine venner, litt eldre venner, Kjell Askildsen og Dag Solstad, for de hadde i hvert fall et alternativ. Mm. Men egentlig, altså sånn, politisk så var jeg som sagt, ja, høyre. Altså jeg snakket med alle. Jeg var liberaler egentlig inni meg, ja. Men hvordan tenkte du omkring det å skulle skrive om disse tingene? Altså, hva var det som var, nei, var interessant ikke, med å skulle forsøke å skrive dem? Nei, jeg var heller ikke noe sånn utpreget politisk forfatter. Altså, de fleste av bøkene mine er ikke noe særlig politisk i det hele tatt. Altså, jeg er opptatt av... Jeg mener at en forfatters oppgave er å skrive om hvordan det er å være menneske, rett og slett.
fra hele livet og begge kjønn og det alle kjønn. Ja, alle kjønn. Altså vår oppgave å fortolke så godt vi kan ut fra vår egen erfaring hva det å være menneske. Det er, mener jeg, litteraturens oppgave. Men innimellom så har jeg vært sinna, og da har jeg skrevet bøker som det politikk I. Og det mener jeg også viktig. Men det ikke det viktigste. Og ja, en annen ting som jeg ble regnet som avviket på 70-tallet, var da altså at det kom fram en svensk bok som heter Brecht Lukács, Det gjelder realismen, utgitt av en som heter Lars Bjurman eller noe sånt, som altså det var en debatt som gikk på 30-tallet mellom Lukács, som da var den store autoritative marxistiske teoretiker, som hadde system, ikke sant? Romanens teori og sånn, men han fikk ikke Kafka og den typen folk til å passe helt inn, for de var liksom ikke allmenne nok. Og da kom Brecht med sin kritikk fra venstre, ikke sant? Som altså at nei, altså det dreier seg om, altså det viktigere å støtte opp om det uferdige, nye enn det gode og gamle og sånt, ikke sant? Men av lojalitetsgrunner, på grunn av den der enhetsfronten mot fascismen, så ble ikke denne debatten offentliggjort på 30-tallet, og så ble den offentliggjort da på 70-tallet I stedet. Like aktuell, synes jeg. Og jeg har alltid likt Brecht, altså jeg stod veldig på Brecht side der. Mens mange av disse SV-erne, SV-intellektuelle for eksempel, de stod veldig på Lukács side da. Helge Rønning av disse, ja. Da, for ikke å snakke om de I AKP, de synes jo Brecht var helt upålitelig. Nei, det var han jo også. Ja. Og det jo jeg også, hvis ja, du vet at det er noe. Det det som overgangen nå, var upålitelighet. Nei, det neste spørsmålet egentlig litt det samme som det spørsmålet stiller til Espen Aarsholm. Nemlig, altså, hvilke spørsmål det som driver eller som gir energi, for det masse ting som driver et forfatterskap, altså mat på bordet og selvhevdelsesdrift, men hvilke spørsmål det som fyller dine bøker med energi? Hva det som gir, hva det du ønsker å utforske når du setter deg til tastaturet? Ja, det jo veldig ulikt egentlig fra bok til bok, faktisk helt forskjellig, men jeg synes jo egentlig Espen sa det veldig fint, han sa at det handler om å da, formidle hva et menneske og I det hele tatt, men jeg har jo jobbet mye med på en måte dette her med fakta og fiksjon, og lenge så prøvde jeg jo å skrive noe som var sant, det var et sagt sånn, fordi at det begynte jo med disse her petit-skrivingen min I Dagblad, som begynte som egentlig bare tull, der jeg liksom smørte på med mannen min, og jeg synes selv at det var helt vanvittig masse av det jeg skrev, og så liksom mor min stakkars som bor på Stord, hun møtte folk I gata, og så sa jeg Selma stakkars, hun med den mannen, og jeg hadde aldri egentlig drømt om at noen skulle tro på det, og så etter hvert så begynte jeg egentlig å skrive mer sant, men jeg jobbet jo, jeg synes det var veldig gøy, for da det en spesielt en setting der jeg og mannen min på IKEA, og så parkerer han på en handicapplass, for det ingen andre handicapplasser, og så kommer det en og sier at du kan ikke stå her, og så sier han, jo da driter jeg står her. Og så går han ut av bilen, og så angrer han seg selvfølgelig da etter to minutter, og så går han tilbake og ber om unnskyldning. Men da skriver jeg jo ikke det siste I Dagbladet. Og så når folk da spør meg om dette sant, så kan jo jeg da svare ja. Og da synes jeg et veldig artig spørsmål, for da kan en jo. For hva det på en måte å... Hva det som sant da? Dette et typisk eksempel, sånn, hva sant? Og så fikk en jo da utover 2000-tallet alle disse reality-programmer på fjernsynet der først Big Brother, der alle disse knuste deltakerne sto frem og sa at det ikke sånn jeg de har fremstilt meg helt feil. Og så satt det jo da vitterlig masse folk I den norske heimene som hadde sett dette. Det var jo disse mennesker, de hadde jo sett at de gjorde sånn og sånn og sa sånn og sånn til den, men dette jo da selvfølgelig redigert. Og jeg tror ikke en skal gå så veldig langt tilbake før bevisstheten som ligger I folket, sånn, hva redigering Altså, en kan jo I nesten alle tilfeller ta en sak. En kan for eksempel de som forsker på snus,
kan få detta att höras bra ut hvis de är lönna alltså hvis snusproducenten lönnar forskaren så kan en få detta att höras ut som en god ting men så hälsodirektoratet kan få det motsatta utan den samma undersökelsen alltså redigeringen där som avgör budskapet helt och det är ju på något sätt helt uppenbart samtidigt som det är ikke så åpenbart for mange og bevisstheten rundt det har blitt større da, i folket men det var da jeg begynte å leke med og da synes jeg det var en veldig artig plass å starte da når jeg jobbet med det prosjektet mm. Det er et interessant spørsmål hvis vi går tilbake til det som er utgangspunktet her, nemlig det politiske da Mette Karlsvik og Kjartan Fløgstad var her så snakket vi litt om dette her med at Fløgstad, når han begynte å skrive, så hadde han, i hvert fall etter de første sånn, spede forsøkene, så hadde han en slags analyse av hvordan verden så ut, og hvordan verden fungerte. Og Espen har snakket om at som ung mann, så var det han og noen andre på skolen som skjønte hvordan ting hang sammen. Og det der å skjønne hvordan ting henger sammen, det er jo veldig knyttet til en idé om sannhet. Mm. Og denne her usikkerheten, som det jo på en eller annen måte er, som vi finner da hos folk som jobber med fiksjon, hva er fiksjon, hva er sant. Altså denne usikkerheten der gjør det kanskje vanskeligere å skulle forholde seg til sånne samfunnsmessige analyser som du skal sette to streker under svar på. Litt sånn, den boken som du nevnte, som heter En rekke avbrutte forsøk, den kom jo også som et resultat av at jeg hadde skrevet en bok om en blind jødisk mann på 40 år. Og da, på det tidspunktet så var jeg ikke 40 år, og jeg var ikke mann, og jeg var ikke jøde, og jeg var heller ikke blind. Selv om jeg hadde klart å lure en journalist og tro at jeg hadde vært blind. Det var Eva Brattholm. Og hun spurte meg, det var litt morsomt da. Men det er noe så. Men da som er, altså i dag når informasjonsstrømmen er så intens og så sterk, så er jo, blir en møtt med disse spørsmålene. Altså, hva vet du egentlig om dette her? Og en kan jo lese seg til hva som helst, men hvis jeg hadde vært jøde, så hadde jeg fått lov å skrive en bok om en mann som havna i Auschwitz. Men det er veldig vanskelig å ta i. Det blir plutselig det som... Og jeg tror vi har litt av sammen med 22. juli. Altså sånn, du skal nærme deg veldig, veldig forsiktig. Du skal ha en god grunn i form av blodsbånd eller annen relasjon for å kunne ta i det. Da. For det er noe annet i dag, som Mette Karlsvik, som var sist skrevet bok om å ha anoreksi. Hvis jeg hadde skrevet bok om å ha anoreksi, så hadde alle vært sånn, ja, men du har jo ikke hatt anoreksi, hva vet du om dette? Altså, verden har blitt mer sånn da, fordi det er ikke bare å finne på. Altså, jeg ville jo da tilbake til den tiden da læreren skrev liksom, på stilene mine at om det ikke er sant, så er det i alle fall godt påkommet. At liksom mer av den da, men så skjønte jeg plutselig at det her er det ikke bare å finne på. Og så tenkte jeg, ja vel, nå skal jeg skrive en bok om noe jeg har greia på, og hva har jeg greia på? Jo, jeg har greia på mitt eget liv, her kan ingen komme og si at du ikke har greia på det. Men hva skjer når jeg begynner å skrive? Så kommer først broren min, og så mor min og sier at nei, sånn var det ikke sant. Det første jeg husker er at jeg blir glemt igjen på en ferie, jeg er 5 år, blir glemt igjen på ferie mellom Halhjem og Sandvik også. Og mor min sier nei, har aldri skjedd. Og da blir det jo litt sånn, hva er det egentlig som er sant da? Mm. Og det synes jeg jo er veldig et spennende utgangspunkt da, hvis jeg skal dra det opp på et politisk nivå, så vet vi jo at alle informasjonen får redigert hele tiden, og da, men da tenkte kanskje ikke, altså dere tenkte jo på kanskje at den var kamuflert, eller at dere, men den kyniske redigeringen som gjelder å slippe ut noe i dag, og hvordan folk blir bare bedre og bedre til å slippe ut akkurat det som passer det. Hvordan har, ja, altså for det, her er jo det er jo en tragisk fortelling egentlig om de unge mennene, eller og kvinner, disse ungdommene som så en verden bli fremstilt, fant frem til en analyse som ga en riktigere beskrivelse, og så falt inn i en organisasjon som fremstilte verden på en måte som i alle fall i noen tilfeller var fullstendig snudd på hodet. Jo, altså tragisk og tragisk. Altså, jeg tror at hver,
Altså det er vanlig at det kommer unge generasjoner som tror de har sett sannheten. Altså det, når du ung, så ser du lyset, ikke sant? Hvis du ser lyset, så ser du virkelig lyset. Hvis du ser mørket, så ser du mørket. Men altså, unge mennesker veldig brennende, de har brennende hjerter, og da blir du også litt blind på det ene øyet ofte. Men jeg tror ikke det så tragisk. Altså, kan si, altså det samme, tenker jeg, det skjer i generasjon etter generasjon. Altså det var jo det samme i mellomkrigstiden. Det er tragisk, tenkte, det er bare litt flaut. Ja, det synes dere for ironigenerasjonen. Men jeg synes ikke det flaut, jeg skammer meg over dette. Jeg bare tenker at, altså, ikke sant, tenk på de som var unge. Her, Bergen, i Bergen var NKB veldig sterkt. Og Vincent sier alltid vært sterk i Bergen. Tenk på alle de, altså tenk på ja, Torborg Nederås, altså den generasjonen av kommunister i Bergen, ikke sant? Som trodde, altså min mor var også sånn at hun trodde at i Russland, i Sovjet hadde de fått det til. Der var liksom, det var det nye i Jerusalem. Der endelig liksom alt det der vi forakter, at vi hater krigen, kvinneundertrykkelsen, brutaliteten, det autoritære, barneoppdragelsen, alle disse tingene. I Sovjet så har de funnet. I Moskva så sitter, moren min fortalt, i Moskva så sitter folk og leser Dostojevskij på undergrensbanen. Her leser de ukeblad, ikke sant? Ja. Det var hennes visjon. Men så hun var aktiv, hun var lege og psykiater, og ble aktiv i psykiater mot atomvåpen, ikke sant? Og så ble hun på et tidspunkt valgt til delegat, og da skulle de ha sånn verdensomspennende årsmøte i Moskva. Hun har aldri vært i Moskva. Og da tenkte jeg, ja, ok, få se hvordan det går da. Og så to dager før, så ringte jeg henne og spurte, ja, det blir spennende hva du synes om Moskva da. Ja, nei, men du skjønner, jeg har trukket meg, det er en annen vår reise i stedet. Ja, du skjønner, jeg litt forkjølt. Men det var ikke fordi hun var forkjølt, men det var fordi at hun visste at hennes drømmers Moskva var jo ikke som virkelighetens Moskva. Eller som Hans Børli sier dikt, jeg har sett Akropolis, for jeg har aldri vært der. Ja, jo, men altså det den drømmen, om, altså, det, ja, William Blake's drøm om at det går an å lage Jerusalem her på jorden, har sikkert drevet generasjon etter generasjon av sosialister og kommunister. Og det vi vel etter hvert nå i det 21. århundre har forstått, er at det er vanskelig å lage Jerusalem, det nye Jerusalem her på jorda, og at vi heller kanskje må bli litt mer nøkterne og litt mer pragmatiske, og innse blant annet at sosialdemokraterne hadde mye rett i at vi må ta vare på rettsprinsipper og en del sånne ting. Ja. Altså, så vi har blitt litt desillusjonert, men jeg synes ikke det er tragisk. Jeg synes bare at generasjon etter generasjon av radikalere i Europa har måttet gå den harde veien og se at det du drømte om, at det var så lett var det ikke. Men det betyr jo ikke at vi må gi opp kampen for at det går an å gjøre verden til et bedre sted. Verden er jo enda mer urettferdig enn den var. Nå er det 1% som eier nesten alt, ikke sant? Ja. Selma, i denne her usikkerheten, det er jo betegnen da for en helt sånn et verdenssyn av folk som har vokst opp etter sannhetenes fall. Men den folk opplever fortsatt at andre har makt over en, og det er noe som vi ønsker å diskutere eller ønsker å forholde oss til på en eller annen måte. Hos deg så, altså, jeg ser på mange av dine beskrivelser av både parforhold og seksualitet særlig, som beskrivelser av maktspill på en eller annen måte. Ja. Går det an å tenke sånn at det store politiske maktspillet på en eller annen måte har vært, ikke har vært tilgjengelig for deg fordi at du har vokst opp i den tiden du har gjort? Og at det så, som material å skrive om på en, måte, på en sikker måte. Da. Mens det private, det, altså seksualiteten, de mellommenneskelige forholdene har vært et materiale det har vært lettere å ta for seg da, på en måte.
Og lettere å være sikker på. Ja, og så er det klart, altså det er jo da sånn som jeg ser, 90-tallslitteraturen går jo veldig inn mot familien, mm. og mot det aller minste samfunnet. Familien er jo også et samfunn med mm. alle disse maktstrukturerne på et eller annet vis. Men jeg har jo kjent også på en enorm misunnelse, sant? En skulle jo gjerne vært oppvokst under krigen, eller sånn. Jeg vet jo ikke om jeg hadde vært tyskertøs, eller jobbet i Milorg, liksom. Altså, jeg får jo aldri vise, hvem jeg er, når det gjelder, liksom. Hvem er jeg? Disse store konfliktene jeg har jo hatt, altså, fryktelig godt, ikke sant? Vokst opp i... ja, sånn fint hus med ordentlige lektorforeldre som aldri var med i AKP-ML, men som kjente Einar Økland, og dette har vi jo snakket masse om, at jeg kastet sølekake på vinduet til Einar Økland der han satt og jobbet. Dette har vi snakket en del om, og du sprang gledestrående til Dag Solstad for å fortelle det, husker du? Sikkert. Og Dag Solstad ble kjempeglad, for de var jo uenige om et eller annet på den tiden, så han var sånn, og ja, ja. men det var jo... Nei, men altså, det der savnet, altså, og at disse store konfliktene ikke berører mitt liv direkte. Altså en kan jo som ung, eller som ung så var jeg med i forskjellige ting, og liksom litt dyrevern og litt flyktninghjelp og sånn. Men, dyrevernene var jo de mest militante. Ja, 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 men jeg har aldri brutt meg inn og sånn. Men dette store engasjementet uteble jo da for min del virkelig. Og jeg har jo savnet det, og da tror jeg jo en av grunnene til sånn, din generasjon står jo litt i en særstilling, men dette med krigen som berørte et helt folk, altså du ser jo, nå var jeg på en flyplass for ikke så lenge siden, og liksom på topp 10 på ark av disse paperback-bøkene, så handler 8 bøker om krigen, på en eller annen måte, og det er enda det 70 år siden, ja. Men så opptatt er man av denne greiene der folket på en måte deler seg så klart, og det er gode og dårlige sider, og så har vi jo fått disse nye nyansene, sant? Altså disse sykepleierne som dro, var de egentlig så slemme, bør de ikke få oppresning? Altså disse fine bilder som var så svarte og hvite da, men som i ettertid må nyanseres da. Og denne trangen vi har til å fortsatt høre om krigen, blir aldri lei av krigen. Og det er jo noe med et engasjement som en skulle ønske at en hadde da. Hanne Kvanmo var sykepleier under krigen, ja. Og det ble avslørt, husker jeg, vi hadde Arbeiderbladet, hette den gangen hjemme, ja. Og det var et forsøk på å knuse SF, heter vel da fortsatt, fullstendig, fordi at i Arbeiderbladet gravde fram denne historien om Hanne Kvanmos ungdom. Ja. Men så slå det forskjellig ut, det var litt flott. Men hun ble jo ikke feil. Men i stedet for at dette knuste hele, så ble Hanna Kvanmo en av Norges mest populære politikere på det der forsøket på å knuse henne. Og da kom det fram noe fint til det norske folk, tenker jeg, ikke sant? Altså når du sier, altså jeg er ikke så gammel at jeg var med på krigen heller. Nei, det er jeg klar over, Men jeg hadde folk i familien som var med under krigen, jeg har skrevet om krigen og vet litt om det og sånt. Jeg tror ikke du hadde blitt tyskertøst da, det tror jeg ikke. Ja. Men altså oss. Altså hvorfor blir vi aldri ferdige med krigen? Jo, tror jeg. Altså da i 95 var det gått 50 år, da ga jeg ut en bok som heter Taushetens pris, som handlet om politikk. Hvor jeg prøvde å vise at altså, det farlige i den skandinaviske arven er at vi holder kjeft om ting. Og at altså, forfatter som Tor Jonsson, Aksel Sandemose, Stig Dagemann, jeg bruker min onkel Håvard Håvardsson, som sluttet å skrive på et tidspunkt etter han skrev Norges første roman om politiets overvåkningstjeneste. Ja, en del sånne, Agne Mykle. Altså det er en del forfattere som Jens Bjørnbo, som på en måte er blitt knust, ikke bare på grunn av motsigelser i seg selv, men de har blitt knust Helge Krogh. Han skriver 6. kolonne, og så plutselig skriver han ikke noe mer. Altså de har blitt knust fordi at de rører ved samfunnsmessige motsetninger, hvor den norske tausheten er på en måte konsensus. Dette snakker vi ikke om. Det er så pinlig at vi snakker ikke om det. Ikke sant? Sånn har det vært veldig mye her i Skandinavia. Og det tror jeg kan være veldig destruktivt, og derfor er jeg veldig sans for sånne forfattere som har brutt den konsensusen, som skriver om, altså Jens Bjørnbo turte jo ikke skrive så mye om at han hadde bifile og pedofile erfaringer, men han tematiserte det så mye at det var veldig modig gjort i den tida da han skrev, ikke sant? Og Tor Jonsson som var husmannsgutt sånn som Prøysen og Vinje
Og som jeg et, siden jeg har hørt også hadde en litt sånn shady ting fra krigen. Han hadde kjent noen frontkjemper eller sånn. Men han var jo sosialist og radikaler, ikke sant? Og endte i selvmordet. Fordi at han hele tiden pekte på pinlige ting ved det norske samfunnet. Altså, han tog i Nesslar og disse bøkene, så han peker på det som pinlig, det vi helst ikke vil snakke om. Og det mener jeg politisk. Altså, det mener jeg en veldig viktig del av den politiske oppgaven til litteraturen, å våge å nærme seg de tingene som vi helst ikke snakker om i godt selskap. Aspen Håvardsholm og Knut Olav Åmås på samme side. Ja. Hvem skulle trodde? Ja. Vi ber publikum om å bryte tausheten hvis de nå bærer inne med en kommentar eller et spørsmål. Fordi at nå har begynner tiden å gå. Se der. Ja. Nei, jeg enig. Det er, altså nå, veldig lenge så prøvde jeg, når disse debattene kom opp, så prøvde jeg å si liksom sånn at, jo, men må jeg huske på hvor, altså helt fra korstogene så har vi oppført oss så enormt jævlig mot folk, muhammedaner og islam. Så det ikke rart de tar igjen. Det er ikke rart de tar igjen. Men altså nå denne vinteren så har jeg bare gitt opp. Jeg orker ikke si det flere ganger, for jeg synes de er sånn på villspor. Altså jeg tror det er slik, de trenger en opplysningstid. Altså et av problemene i Russland var antagelig at de hadde aldri noe opplysningstid. De hadde aldri noe borgerlig demokrati, og dermed så endte deres regjering. Men så gjelder jo dette ikke da hele nasjoner heller på samme måte. Altså det er jo fragmenter i alle land og ulike ting. Men disse elementene finnes jo allerede da, men først og fremst i Krim, og da fremstilt veldig sånn unyansert som liksom er god og onde. Sant? Når jeg vokste opp så hadde alle skurker russisk aksang, og nå har de da arabisk aksang, ikke sant? Sånn. Så det er jo viktig å få gjort noe, få nyansert det i litteraturen. Men det gjelder jo å få dette å ta og dirke og pirke i det som følsomt. Og det er jo der det gjelder at alle tar avstand fra mor. Og det er jo det han franske... Og det kommer nok til å bli veldig vanskelig fordi at der vil jeg gjerne si ikke bare at jeg skjønner godt at det var en vanskelig tid i 70-årene der hun var stilling. Alle som tar stilling, de tar på en eller annen måte feil. Skal man ikke ta feil, så må man ikke uttale seg. Ja, det er sant. Det er en gang du åpner gap, så er det alltid en mulighet for å ta feil. Ja, det er sant. Men Michel Houellebecq, nei, er det dårlig på uttale? Houellebecq. Hans nyeste roman handler om, altså, da har rett og slett er det en muslim som er blitt president i Frankrike, det er fra 2017, er det det? 22. Ja, sånn er det med ikke dette valget, men neste. Og da går det veldig sånn gradvis, plutselig får ikke kvinner gå i kjørt på universitet, og det er liksom gradvis, og ganske sånn fint så blir samfunnet da... Mye bedre, sier Houellebecq. Ja, sånn. Men det er jo det interessant med den striden da. Men altså, en annen innfallsvinkel til dette er det der med rettroenhet og selvrettferdighet. Og der mener jeg altså at både kristendommen og muslimene og marxismen har sine sterke svin på skogen. Altså, hvis du er så overbevist om at ditt verdenssyn er det rette, og alle andre fortjener å brenne i helvete, da er du ute å kjøre. Og det er alt for mange av de troende i alle disse kretsene som har den innstillingen. Så det går ikke. Altså, vi kan ikke holde på sånn. Vi må kunne snakke sammen. Altså, håpet ligger jo at det er jo sånne forumer for interreligiøs forståelse. Sånn. Det er jo teologer i begge kretser som jobber for å forstå hverandre. Som jobber for, og det, de slår inn. Men her er jo da, altså, hvis vi skal snakke om det som er taust, og det som ikke har blitt snakket om. For altså, vi kan eller ikke påstå at den konflikten mellom
islam og kristendom, at den, ikke, at den har vært taus. Altså, når begynte de å skrive, gi ut bøker i Norge om dette? På tidlig 90-tallet allerede. Sakprosa. Men har ikke blitt behandlet så mye med i skjønnlitteraturen. Og da er spørsmålet, altså, den her, vi har vært innom det at fremmedarbeideren, den polske håndverkeren, har så vidt begynt å dukke opp i den norske skjønnlitteraturen, eller i den norske fiksjoner. Mens innvandrererfaringen er veldig liten grad beskrevet i norsk litteratur, både av etnisk norske og ikke etnisk norske forfattere. Ja, altså det resonemanget til han der i Fyksen, det var en artikkel i Bokmagasinet i Klassekampen i januar, tror jeg det var, hvor han, altså han jobber jo med Alf Prøysen, ikke sant, så han synes at den typen litteratur er underrepresentert, og at det er middelklassen som liksom er seiret. Middelklassen skriver kriminalromaner, middelklassen skriver romaner, middelklassen skriver dikt, og andre deler av livserfaringen er alt for lite representert. Og jeg mener at det er noe riktig i det, altså. Altså, det er litt for firkantet uttrykt, men det er noe riktig i det. Og det, altså, hun der, Anne Merete Prinås, som skriver Sist i samtiden, hun peker på, ikke sant, hvor mange hovedpersoner som er, i likhet da med din onanerende hovedpersonen i siste bok, er forfatter selv. Og i min siste bok, han er også forfatter selv, hovedpersonen, ikke sant. Altså, det er klart det er... Det er jo mye lettere for oss som da er tilhører middelklassen og er utdannet i den retningen å skrive og nært våre egne erfaringer. Det er klart. Men jeg ble, altså i en grunn til at jeg ble imponert over den der som fikk, den fikk til Brageprisen nå, altså Rune Kristiansens bok om hun Lydias ensomhet. Han er veldig god på å beskrive hvordan det er å være kvinnelig veterinær og komme til en hest som da er sprukket opp sånn at alt renner ut på den. Og hvordan man da praktisk løser det problemet med en sinna bonde. Og, altså, liksom. Veldig god. Han har drevet ordentlige undersøkelser. Og det er, altså det, da tenker jeg, ja, det, da får jeg respekt for mannen. Altså, han er ikke bare god til å skrive, men han undersøker en konkret del av den norske virkeligheten. Fordi at altså på lunsj tirsdag på forlaget Oktober så er det åpent hus for forfattere, så det kommer ofte inn, folk innom, og vi diskuterer om ditt og datt og sånt. Og så en dag så var det noen unge forfattere der, så hørte jeg de si at research, det er jo bare sånn som journalister driver med. Og det er jeg veldig uenig. Det er ikke sant. Altså, det er jo klart vi må drive med research av og til. Altså, vi kan jo ikke bare sitte og holde på med... Det er jo bare tull, men når det gjelder den der nye innvandrerromanen da, som forlaget, som er et hvert forlags våtedrøm i Norge, det er jo den store norske innvandrerromanen, og den har aldri slått til. Nå kom det en debutant i år som heter sånn Alle innvandrere og mørke gardiner. Nei, den, ja. Som liksom er den første, men så er visst nok ikke hun heller nok autentisk innvandrer, men jeg tror at nå kommer den første generasjonen som virkelig vet hva de snakker om, som virkelig har gått i klasse, altså min sønn som er 17 år, han har virkelig vokst opp i lag og har på en måte en helt annen relasjon til det, han ser ikke så masse på hudfarge og sånn, altså han er assimilert, eller hans venner er så assimilert at det er liksom sånn den generasjonen kommer nok til å levere noe annet, men med sånn som du snakker om at vi er redde for å snakke om det vi ikke har greia på, og spesielt ironigenerasjonen, når han sier at når du sier noe, så er du, står du alltid i fare for å ta feil, og det er mulig, det er derfor litteraturen også vender seg innover, sant? Det er i hvert fall mitt utgangspunkt når jeg sier nå skal jeg skrive om noe jeg virkelig vet noe om, så skriver han om seg selv, og kanskje det er et større generasjonsfenomen da, at han er litt redd for å ta feil, og han ikke vil på en måte, altså da å skulle late som en pakistansk familie på Grønland, det er mer krevende enn å være veterinær og se ræv på en ku, for da er det lettere å researche, tror jeg. Altså, ingen sånn til Rune Kristiansen. Men jeg tror at, altså, Torgrim Eggen gjorde et forsøk av det til Hillel, vet ikke det, på 90, altså sånn, som ikke er spesielt vellykka, egentlig, sant? Fordi at dette er vanskelig. Dette er noe som vi ikke kan kjenne helt, da. Vi har ikke forutsetning for å kjenne det helt. For å avslutte, så kan jeg
i Espen Hovholms generasjon et sånn, litt i denne sammenhengen, litt sånn tveget kompliment, for det var for det handler om Alf Prøysen. Fordi Prøysen var del av en generasjon forfattere som kom opp gjennom et sånt litterært produksjonsapparat der blant annet dette magasinet for alle spilte en viktig rolle. De hadde en redaktør som var en slags fødselshjelper for en rekke forfattere som publiserte for første gang i et magasin som hadde en sånn bred leserkrets. Noen ganger var ikke det så bra, men de jobbet med det, og så neste novelle de leverte ble bedre og så videre. Men det han, nå har jeg glemt navnet, Nils Johan Rud. Han sa noe veldig interessant om profilgenerasjon. Og dette handler litt om denne her, hva er en forfatter, og hvem er det som blir forfatter. Han sa noe veldig interessant om profilgenerasjon. Og det var at når de kom, og dette var det første gangen han hadde sett, så var de ferdige forfattere. De kunne allerede skrive. Og det hadde egentlig ikke vært tilfelle før. Folk som skrev før det, de dannet, mente han da, dannet forfatterskapet sitt i løpet av lang tid, mens fra med profilgenerasjonen så kom det forfattere som var ferdige. Og der så oppstår kanskje noe av problemet da, med når man etterlyser andre stemmer som skal skrive. Fordi at når kravet er at vi allerede, at du har en fullt ferdig stemme, for å bli publisert, så er det en rekke stemmer som utestenges. Mm. Pekfinger å tenke på. Mm. Tusen takk for oppmøtet. Tusen takk til Selma Lønning Aarøy og Espen Hovholm for en, håper jeg, givende samtale. Takk for at jeg fikk komme. Hvem kommer neste gang? Neste gang er det er Olav Nilsen og Dag Solstad, ikke det da? Så flott. Ja. 15. april blir strålet det også. Ja, da har dere noe å glede dere til.